Vi opplever en dramatisk befolkningsvekst, og hvordan skal vi produsere mat til alle disse mennesker på en bærekraftig måte? Her på Nofima i Ås jobber forskerne med en helt ny metode for å produsere kjøtt i fremtiden. Jeg tror at vi kan spise kjøtt også i fremtiden, jeg håper det. Men jeg tror vi må lage det på en annen måte. Jeg tror at vi må dyrke det som et supplement til vanlig kjøtt. Altså, det høres jo kanskje litt science fiction ut, men det er det virkelig ikke. For det er allerede noen som har dyrket en, ikke den burgeren her, men en burger på størrelse med det her i 2013 som de spiste. Det tok dem 3 år, og det kostet nesten 3 millioner. Men de viste jo at det går an å gjøre det. Så nå handler det bare om å få gjort det, fått å gjøre det billig. Jeg tror at vi kommer til å oppleve det her i min levetid. Jeg tror kanskje at det er litt vanskelig å få det til som et kjøttstykke, men jeg tror i alle fall som en ingrediens i pølse, eller i hamburger, eller en type drikke. Det tror jeg vi kommer til å se. Så interessen er jo helt enorm. Det er utrolig mange som er interessert i det vi holder på med her på Nofima. Og den blir jo ikke mindre av at vi bruker avfall fra, eller biprodukter fra matindustrien til å mate cellene med. For eksempel kverne opp kyllingskrog eller rekeskall, og så gir vi det som mat. Og på den måten så utnytter vi jo materialet som kanskje ellers ville blitt kastet, og kan redusere matsvinn, i tillegg til at vi produserer kjøtt på en ny måte. Drømmen er at vi kan bruke en liten muskelprøve, som vi tar ut fra en levende ku, og lage 10 000 kilo kjøtt av det, eller tilsvarende 30 dyr. Og det er jo gode nyheter for alle oss som elsker kjøtt.